Radioresepsjonen, det er Steinar. Hallo? Hallo, pusegutt. Det er Superpan som ringer. Jeg ringer fra Thailandland, Norges beste thai-restaurant og takeaway. Men hvor er du nå, Superpan? Jeg er i Tripoli. I Tripoli? Hva er det du gjør for noe der nede? Jeg vant catering-anbudet til opprørsbevegelsen. Yes, har du anledning til å drive og legge ut ting på anbud, selv om det er en såpass hårete situasjon? Sånn fungerer markedskreftene, Porti. Konkurrans, konkurrans, konkurrans. Ja. Men er det ikke veldig farlig for en liten thai-jente som deg å drive og fise rundt ned i Libya nå? Ja, det er farlig, men jeg har alltid vært en thrill-seeker. Ja, du har alltid vært en thrill-seeker? Ja, en thrill-seeker. Ok, hva serverer du opprørerne? Jeg serverer nummer 8, padmedma, moang, himapang, kong, skampi med cashewnøtter, grønnsaker, 2 valola og en satay-kylling. Og noe å drikke til, eller? Nei, takk. Ja, altså, hva serverer du å drikke til? Jeg tror det var du, ikke sant? Ja, jeg skjønner. Ja, men du porte... Nei, jeg vil ikke gifte meg med deg, Superborn. Var ikke det jeg skulle spørre om? Nei vel, hva er det du skulle spørre om? Nei, bare hva du synes om klassisk musikk. Klassisk musikk, det er ordentlig, det. Altså, jeg liker Warren, Vivaldi, Air, Abach, en og annen nachtmusikk, Mozart, blant annet. Boring! Hva med Rachmaninov? Ja, han kjenner ikke noe særlig til. Hvorfor spør du om dette? Nei, jeg prøver bare å finne ut av hva vi skal spille i bryllupet vårt! Nei! Hvorfor ikke? Jeg heter Super, og jeg er Super! Jeg vasker, renser, baker, suger, melker, hopper, spretter, sa jeg suger, mekker, drekker, lager deilig thai-mat til deg, tjukken. Nei, sorry, Sup. Dekk, da manipulerer jeg et bilde av deg slik at det ser ut som om jeg suger deg tom bak Lindesnes fyr, mens alle fra kjendis 71 grader nord, Abid Raja, Paul Anders Ullevålsetta, Linda Medal, og så videre, står rundt og applauderer og jubler. Super, det gjør du ikke. Ha det